Avi Pedersen, jeg har forsøkt å vaske denne kjorten gang på gang, men den blir bare ikke ren. Denne flekken blir ikke borte. Nei, men jeg tror, vet du hva jeg tror? Du bruker feil vaskepulver. Du må bruke Gnomo. Ja, Gnomo fjerner alle slike flekker. Du tar bare litt Gnomo på flekken, og så putter du skjorten i maskinen. Og så putter du litt Gnomo i maskinen. Og vips! Se! Nå! Hva syns du? Gud! Den er jo helt hvit, og flekken er jo helt borte, fru Pedersen. Men hvordan er det mulig? Du bare bytter skjorter.